Before this was good events for me, but now I don't know. Have to see. Så du er klar for at det går? Nej. Kom an. Må du vise hva du kan. Klem igjen. Kom an. 20 meter. Kom an. Pust, pust. Aldri er deg. Må du slå han, vise hvem som er sjef. 40 meter. Klem igjen. Kom igjen og Robert. En og en halv til nå, så du sleier han. Kom an. Vis hvem som er sjef. 50, kom an. Klem igjen. Kom an. Kom igjen, Robert. 60. Nå går du i mål. Kom an. Gå.